President, som sakens ordfører vil jeg gi en liten innføring i saken, så får resten av de tilstedeværende avgjøre hvor lang diskusjonen skal bli. Vi får i hvert fall konstatert at de som kan lese innstillingen, at flertallet, som består av Høyres representanter, Fremskrittspartiets representanter, Arbeiderpartiets representanter, med unntak av representanten Jette Christensen, og Kristelig Folkepartis medlem av komiteen, ønsker ikke å senke den alminnelige stemmerettsalder til 16 år. Det er altså et overveldende flertall som gjør at dette forslaget vil bli nedstemt senere i dag. Ikke bare fordi det ikke samler de påkrevde 2/3 flertall, men også fordi det rett og slett er et klart flertall i Stortinget mot dette. Vi behøver derfor ikke bruke all verdens tid på et forslag som har så dårlige utsikter til å bli vedtatt. Jeg regner jo med at representanter for mindretallet vil kort begrunne sine synspunkter, og jeg vil da punktvis gå inn på hvorfor vi mener at 18 års stemmerettsalder fortsatt er en rimelig riktig grense. Så har jeg lyst til å presisere et utsagn i innstillingen hvor det generelt omtales et grunnlovsforbud i Tyskland mot folkeavstemninger. Det ble litt for unyansert, fordi det forekommer folkeavstemninger i Tyskland, særlig på kommunenivå, etter såkalte borgerinitiativ. Så det vi mente å henvise til var altså det som anses å være en del av forfatningsretten i Tyskland, som går ut på at forfatningen ikke kan på noen måte endres gjennom folkeavstemninger. Så det kartlagt. For øvrig gjelder det en sidediskusjon som kanskje ikke har så mye med 16 års stemmerett i Norge å gjøre. Men for de svært interesserte som har påpekt dette, så er jeg glad for å rette opp dette. Da man senket stemmerettsalderen til 18 år, så var det jo nettopp et førende argument at man fikk en samordnet grense, som da betød at vi fikk en 18-årsgrense både for å delta i valg til Stortinget, til kommunestyre- og fylkestingsvalg, og også at dette samsvarte med myndighetsalderen, den generelle myndighetsalderen, og en del andre viktige aldersbetingede rettigheter som vi oppnår. Det flertallet jeg representerer i komiteen, de mener at disse argumentene fortsatt står seg godt. Jeg må likevel kommentere mindretallet når de sier at tiden nå er kommet til at man skal senke, at de ønsker å senke stemmerettsalderen til 16 år. Vi ser at de argumentene som brukes, det er at man visstnok har med det nåværende skolesystem og med den nåværende oppøvingen i demokratisk tankegang, skolevalg og så videre, så er de unge kullene nå mer beredt på å delta i valg. Så vil man kanskje ikke helt gå inn på en diskusjon om at det for alle, både mindretall og flertall, til slutt også vil dreie seg om hva vi anser for å være en modenhetsgrense. Og den diskusjonen mener jeg, at mindretallet tar litt for lett på. For det vises også til at mindretallet, sånn indirekte i hvert fall, er så bevisst at det kanskje er noen som da vil slippe gjennom, som kanskje ikke ser de sammenhengene mellom det å stemme og de resultatene man får. Altså en samfunnsmessig modenhet som er ønskverdig når man deltar i samfunnslivet. Og det sidestilles med at det også er mange andre i velgerbefolkningen som har forstandssvakhet, men uten at de er fratatt stemmeretten. Det synes vi er en merkelig argumentasjon, for her er det jo snakk om å introdusere et alderskriterium, mens det å uteslutte andre som kanskje ikke følger så godt med lenger, det vil altså kreve en individuell vurdering, og det kan i hvert fall ikke være noe alderskriterium der. Så
Bare her så synes jeg man tar litt feil, eller argumenterer på en ikke helt relevant måte. Vi synes heller ikke argumentet om at man har nådd seksuell lavalder noe godt og førende prinsipp, for det jo en straffebestemmelse som nettopp retter seg mot nesten alle andre enn den det gjelder, nettopp for å sikre at folk ikke blir trukket inn i seksuelle aktiviteter på et for tidlig stadium, og det har altså ikke noe med en bedømmelse av vedkommendes modenhet. Slik at de argumentene, ja, og på den mer fantasifulle siden så vil jeg også si at henvisningen til at ungdom skulle stemme mer idealistisk, altså at det var et særlig kjennetegn ved å ha lav alder, at det nærmest tilførte velgerbefolkningen kvaliteter som hittil ikke har vært sett hos de over 18 år. Det synes jeg også et ganske svagt argument. Så vi har altså i beste skjønn og bevisning gått gjennom også mindretallets argumenter og funnet at ingen av de påberopte forhold tar for seg det som prinsipielt viktig når man skal vurdere å sette en grense for å delta ved valgene. Og det at man har nådd en samfunnsmessig modenhet, som også noe erfaringsbasert, det må vi innrømme, som betyr at man ser sammenhenger, ofte litt kompliserte sammenhenger, i et samfunn som ikke blir enklere å se disse sammenhengene i, og at det derfor ikke kan være noen påkrevet oppgave, i hvert fall nå, ved denne anledning, å senke stemmerettsalderen ytterligere. Og dermed så tror jeg kan nærme meg konklusjonen. Vi finner altså ingen av mindretallets argumenter gode nok eller tungtveiende nok til å endre stemmerettsalderen fra 18 til 16 år.